åpningsnummeret, det heter liksom dragsuget. Og da tanken at man står på Varden på Molde panorama, og så ser man ut på disse fjelltoppene, 222, og så bare går det nedover. Jeg heter Ellen Andrea Wang, jeg bassist, og jeg låtskriver, og så synger jeg. Mandag på åpningskonserten, så hadde vi kontrabassorkestret. Det var urpremiere. Vi var 14 bassister pluss en oktobass. Og da hadde jeg og flere skrevet helt ny musikk, da, spesielt for kontrabassorkestret. Det var en drøm som kom i oppfyllelse, det å samle så mange dyktige bassister i et orkester. Og få fram liksom, alle disse ytterpunktene, hva kontrabass er for noe, instrumentet, fra helt de dypeste toner, hvor oktobassen også, som klinger en oktav under igjen. Du bare kjenner et sånt sug i magen, fordi det er så mørkt, til å skulle liksom spille helt under lyse flasjoletter, til å spille gruver og melodier og ja. Så det var liksom et mål med det prosjektet der, var jo liksom å vise hele kontrabassens bredde. Ha liksom den bassen i fokuset, men vise hva slags muligheter som finnes i det instrumentet. Og jeg synes det var så kult sammensatt orkester, så hun har gjort en... Hun har sett liksom ulike egenskaper i oss, og det er jo da hennes trygghet og raushet, tillatelse av alles ideer, og tørre det. Og ikke alltid skulle vite alt. For det,
da noe kan skapes i fellesskap. Ellen en utrolig positiv kraft, føler jeg. Både som menneske og musiker, og sånn sett har det vært veldig inspirerende for meg. Altid rolig, fokusert og... Har en kunstnerisk glede og iver som er bare inspirerende å være i nærheten av. Da hun veldig strukturert. Jeg synes det så flott at hun på en måte leker såpass mye med sjangere. At hun krosser fra på en måte jazzen og inn i poppen, at hun drar inn gospeldelen, at hun på en måte... Og så flyter det så fint. Det liksom ikke det er det prosjektet, og så det liksom veldig sånn sjangerdelt. Hun har en veldig sånn helhetlig tone i musikken sin. Veldig gøy å spille med. Vi har en veldig sånn felles forkjærlighet for ting som gruver. Det er så fint da med Molde Jazz, eller å få den muligheten til å være årets artist in residence, er at det åpner opp så mange muligheter for hva man kan gjøre. Det var liksom sånn, du har fått denne muligheten, hva vil du gjøre? Så disse liksom to største prosjektene da, det ble jo det her kontrabassorkestret, og så i tillegg å skrive musikk til korverk til Kvinnelige Studenter Sjangforening, som på lørdag vil være 35 sangere. Og kontrabass. Og så Hanna også med der som gjest. Og så har du festivalkunstner Tone Mysja som med på visuals. Så det har jo vært... jeg har jo satt i gang ganske sånne voldsomme prosjekter, har jeg jo skjønt. Fordi at det jo mye, mye forarbeid og tankevirksomhet og masse prosesser og skrive musikk og organisere ikke minst alt logistikk rundt ting. Men det har vært så gøy og kanskje sånn spesielt fint i akkurat den litt krevende året, halvannet året vi har hatt, det å jobbe fram mot noe.